trenger. Du. Tomaten. Vannet i bas... Vannet. Bassenget. I. Hvem drikker ølen? Hvem drikker? Ølen. Salt. Er. Hvitt. Hvem spiser? Hvem spiser? Salt spiser. Det. Er. Pepper. Ølen er kald. Ølen er frukt. Kopp. Plante. Vår. En fisk svømmer i vannet. En fisk svømmer i en fisk svømmer. Vannet. Vi spiser osten og frukt. Vi spiser osten. Og frukten.